Hei, jeg heter Annelene Sommerstad Brusrud, og jeg driver med gris her på gården min i Andebu. Det har jeg drivet med i 6 år og stortrives. For meg betyr Norges Bondelag samhold, trygghet og forutsigbarhet. Og det er helt avgjørende for at jeg skal tørre å satse på å produsere norsk mat i fremtiden. Hei, hei! Mitt navn er Andreas. Jeg driver med sau og storfe her i Troms. Har gjort det i 8 år og trives med det. Norges Bondelag har betydd og betyr for meg forutsigbarhet for norsk matproduksjon og gir meg tryggheten til å satse på et gårdsbruk for meg selv og neste generasjon. Hei, jeg heter Emil Bioner. Jeg og faren min driver med kalkun og korn på gården vår i Rakkestad. Det jeg synes er bra med Norges Bondelag er at de fremmer norsk landbruk og fremstiller det på en riktig og forståelig måte for alle. Ja, jeg heter Inge Brekke. Jeg heter Erland Brekke. Jeg heter Helene Kjærli. Og vi driver melkeproduksjonen her i Ørstenvik og holder på å bygge nytt fjøs med robot. Jeg og kona mi Nina har vært medlem i Norges Bondelag i snart 35 år nå. For oss har det vært omtrent det viktigste driftsmiddelet for å klare å drive denne vestlandsgarden i alle de årene. Jeg og Helene, vi har akkurat meldt oss inn i Norges Bondelag. Norges Bondelag sikrer at det er mulig å drive med landbruk i hele Norge.